Takk for meg. Og det var den nydelige vignetten til podcasten Bra Damer, som I morgen den dag fyller nøyaktig 2 år. Vi feirer det og kvinnedagen på forskudd med å samle en hel haug med bra damer og menn på nydelige Chagall I Bergen. Her det mørkt, men samtidig lyst, masse lyslenker langs veggene. Folk drikker øl, vin, cola og koser seg. Og så sitter dronninga på stolen overfor meg her. Dagens gjest, Aurora. Oi, Vi klapper da. Sitter du godt? Ja. Ja. For at du har et antrekk som jeg tenker at kanskje, nei, men du har trening, trekker beina opp under Ja, jeg liker under veldig godt å se ut som at jeg kan se ut som en et eller annet, jeg vet ikke, en litt sånn appelsin. Jeg liksom en humle. Du litt som en humle. På hvilken måte da? I fargetemaet mitt. Så hadde jeg honning I teen min tidlig. Og hva spurte du om? Jeg spurte bare om du satt komfortabelt, for du har så utrolig flott skjørt på deg, som jeg trodde kanskje var ukomfortabelt, men jeg ser at det ikke det nå. Det veldig fint. Jeg har på 5 skjørt. Jeg liker når det puffer. Men så kan jeg sitte som en kvinne også. Jeg veldig glad for at du her med alle dine 5 skjørt. Jeg sa liksom bare Aurora, til og med du har jo ikke noe etternavn en gang her lenger. Eller pleier folk å introdusere deg som Aurora Aksnes fra Os? Ja, jo, litt av hvert, tror jeg. Det jo ikke så mange I Norge som bare har fornavn. Det Gro. Ja. Kanskje Åge Aleksandersen? Ja, Åge, Gro og Aurora, Sigrid. Ja, det sant. Dagny, Astrid. Ja. Det et dårlig åpningspoeng. Det mange som bærer sitt fornavn med glans. Ja. Men det godt å se at du sitter komfortabelt, for jeg har et inntrykk av at du sitter ikke så mye I ro. Du mye ute og farter, og de siste dagene har jeg sett deg på Instagram. Da har du vært I Paris. Fortell, hvordan hadde du det der? Veldig fint. Jeg lærte meg å like ost. Sånn ordentlig ost som stinker. Men jeg lærte meg at du må ikke lukte på den før du spiser. Det det eneste trikset med ost. Så det var egentlig det jeg gjorde der. Og så hadde jeg opptreden også, før selvfølgelig. Det var jo det egentlig jeg var der for. Jeg hadde de 4 første opptredene mine I år. Der. Ikke der, men nå. Der I Paris? Ja. Så det var veldig rart. Faktisk var på scenen igjen. Jeg følte jeg hadde glemt hvordan det var. Om jeg fikk det til. Men så fikk jeg det til. Men det var skikkelig deilig, faktisk. Ja, det jo ofte sånn hvis det lenge siden man har gjort noe, så blir nervene desto større. Hvordan det for deg? Jeg synes det var skikkelig deilig å være litt nervøs igjen, for det så lenge siden. Fordi jeg har vært på turné, ikke sammenhengende, men sånn I 4 år nå. Og på slutten så var jeg ikke nervøs lenger. Jeg var spent. Men så visste jeg at det betyr mye at jeg presterer like bra eller bedre I dag enn I går. Men det var skikkelig deilig å være sånn skikkelig nervøs. Sånn svett I armene og andpusten. Det var som å være veldig nyforelsket. Som ganske deilig. Hvordan takler du det når du har disse her svette håndflatene og kjenner skikkelig på nervøsiteten? Og du skal ut og levere superbra, som du sier. Hva gjør du da? Jeg gjør det samme som jeg gjør med alle følelser. Altså hvis jeg trist, eller hvis jeg nervøs, ting som ikke egentlig helt ok at man skal føle på sånn teknisk sett, eller teknisk, nei, du skjønner, sant? Jeg skjønner hva du mener. Ja. Når man har de følelsene, man tenker, nei, den vil jeg bli kvitt. Så sier jeg bare at det greit. Det helt greit. Du har lov til å ha det sånn akkurat nå. Det helt greit. Og så sier du bare, nå jeg litt nervøs. Akkurat som hun som sto her, og det var fint. Så blir man sånn, det greit. Og det greit. Jeg synes ikke det noe... Jeg ikke nervøs for å være nervøs. Jeg synes det ganske deilig. Det bare en sånn...
det motsatte av tomhet. For du så full av en eller annen følelse. Det synes jeg deilig. Men jeg har hørt deg snakke om før at du var mer nervøs tidligere. Så det tydeligvis noe du har blitt flinkere på å være da, eller ta imot med åpne armer, som du gjør. Ja. Hvem som har lært deg det? Og Å ta imot nervøsiteten med åpne armer? Det var vel egentlig kanskje meg selv, og litt bare et mønster av å se på folk før deg selv, og se hvor fint det og jeg rødmer jo også. Jeg rødmer sikkert nå. Jeg er dritvarme i fjeset. Ja, så da er vi to. Ja. Men man må bare huske, eller jeg husker på selv hva jeg har tenkt når andre folk når jeg har hørt at nå ser jeg at hun er flau eller nervøs, og hvor fint det egentlig da, å se sånn menneskelighet. Spesielt når man står på scenen, så det veldig fint, og det deilig å vite at det alltid en sånn menneskelig del som aldri forsvinner. For at det blir sånn balanse i det bildet, tror jeg, når det er litt av alt inni der. Men så har du jo da beveget deg inn i en verden og en bransje som kan være ganske umenneskelig, da. Det kan være... Tøyer du litt? Ja, jeg fikk litt. Ja, men sånn som nå, du tøyer, og du er helt avslappet, og jeg oppfatter deg som en veldig fri person. Men hvor utfordrende er det å beholde det menneskelige og det frie i den situasjonen du nå? Jeg har vel kanskje, jeg tror jeg bruker det som en forsvarsmekanisme. Litt sånn, ok, nå er jeg litt stresset, og fikler med øredobben min, og sånne ting, og jeg er litt sånn rød i kinnet, og litt varm. Og da er det veldig deilig å bare finne på, fordi at når man er nervøs, eller jeg i hvert fall, har sånne harde skuldre, jeg går sånn her rundt på butikkene, og da er det veldig deilig å minne seg på. Så jeg prøver å tøye ut så ofte jeg kan, så hvis jeg er på TV eller her, bare for å liksom minne kroppen på at han kan slappe av. For det er jo helt greit. Og så er det kjempedeilig hvis man får orgasme i den ene muskelen du liksom strekker ut i 1 sekund. Så det er kjempedeilig. Så det du holder på med nå å ikke bli fanget i at her sitter det masse publikummere, det er et kamera som filmer deg bak her. Altså, sorry, du visste om det. Og så minne deg selv på at du er et menneske. Ja. Ja, det er egentlig bare det. Fordi at jeg vet jo at dette skjer hver gang. Og så vet jeg at er det ting jeg er veldig nervøs for som er helt vanlige også, som jeg går på butikken for eksempel, kan jeg synes det er litt sånn, må jeg egentlig ha smør? Kanskje bare spise tørre knekkebrød i en uke til. Men også, ikke sant? Nei. Det er sånne små ting da, som er sånn, det er litt stress. Hvorfor er det stress å gå på butikken og kjøpe smør? Nei, ikke. Fordi jeg er veldig glad i smør. Jeg spiser mye smør. Går fort ut. Og så liker jeg så godt å være inne i leiligheten min. For jeg er vant til å bo på landet. Du og Yvonne bor jo også ute på Os der. Det er jo ingen der. Så jeg bor jo utenfor Os også, så jeg bor jo liksom... Det er en fjord der, og masse fjell og dyr, og man kan gå naken i hagen, som jeg sa til deg før. Gjør du det? Ja. Ikke hvis mamma og pappa er hjemme, det blir litt rart. Men hvis jeg er alene, så gjør jeg det. Hva med søstrene dine? Du har jo et nært forhold til søstrene dine. De hjelper deg på jobb, reiser rundt med deg. Ja, ikke så mye. Jeg kunne ønske de reiste rundt med meg. Men går dere nakne i hagen sammen? Kanskje. Det spørs hvilken dag det er. Og hvilket kan være. Hvis det er veldig varmt, så kan vi gjøre det. Så elsker vi nakenbad i havet, rett nedenfor bryggen. Det er en skikkelig sånn farlig vei, så hvis du har drukket et par øl, så må du ikke gå ned der. Men det er veldig fritt der. Og så er det jo, ja, det er fritt. Det er deilig å være sånn fri, og du kan gå ut av huset uten å møte noen. Men her så er ikke det helt det samme. Og det er så rart for meg, det er så rart å se ut vinduet, og så er det ikke trær eller dyr, det er bare andre bygninger, og du ser liksom rett inn i livene.
Og det er ingen som bryr seg. De har åpne vinduer, og jeg ser ikke veldig mye, men man kan jo se rett inn i alle husene. Men det virker som at de fleste er ganske sånn vant til det. Men du er litt sånn utrent på å bo i byen? Ja, jeg synes det er veldig... jeg er vant til å bo på hotell, men da har jeg jo bare gardiner igjen hele tiden. Jeg vet jo aldri hvor jeg er. Jeg bare er der. Ja, for det virker jo utfordrende at jeg skjønner at du elsker å ha det åpent og fritt og naturen rundt deg. At det er uvant å bo midt i Bergen sentrum, som du nå gjør. I hvert fall av og til når du er hjemme. Ja. Men du er jo i den situasjonen du er som artist. Må jo forholde deg til innmari mange mennesker hele tiden da. Hvordan synes du det er? Ja. Nei, det varierer veldig på hva jeg synes om det. Hvis det er ekte mennesker. Hvis det er på en måte ekte mennesker, da, eller sånn, som ikke har noen... hvis det er folk som beundrer det jeg gjør, eller har gjort, eller skal gjøre, så er det alltid veldig fint. Det har jeg lært meg selv å tenke sånn, men det er på grunn av disse folkene at jeg i det hele tatt kan få lov til å gjøre noe som helst uten de folkene, så er man ingenting. Og da er det veldig vakkert å bli minnet på at det er ekte folk, og at du får møtt de. Altså det er blitt til en veldig positiv ting. Jeg synes det var veldig rart før. Jeg ble litt sånn... ja, det er jo veldig rart. Og så begynte jeg jo veldig tidlig med ting. Begynte da jeg var 16. Men nå er jeg veldig sånn, nå er det veldig fint bare. Altså, alle er veldig høflige og veldig sånn, så det er veldig fint. Men jeg møter veldig mange bransjefolk da, som kommer inn kanskje rett etter konsert. Hadde revet hele hjertet ditt ut og gitt det til de i rommet. Og så kommer det mange inn etterpå. Da er det litt rart, for man er så sårbar da. Akkurat som et lite dyr, på en måte. Men så er det, de er jo hyggelige. Det er bare mennesker. Det spørs hvordan jeg ser på det. Det er ikke alltid jeg klarer å se på det litt utenifra. Hva sier du da når de kommer inn, og du har revet ut hjertet og helst vil være i fred? Da må man bare si hei og hilse på alle og helst få intern humor med alle innen 5 sekunder du har snakket med dem. Så må du prøve å huske de du har møtt før. Og vi gjør sånn prøve å finne ut om du skal. Jeg liker ikke å klemme heller, men jeg blir en klemmer. Hvorfor liker du ikke å klemme? Fordi det er så intimt. Så er jeg liten, så blir jeg liksom bare faceplantet inn i et eller annet bryst. Sånn. Jeg klemte deg når du kom i sted. Det gikk fint. Var det greit? Ja. Jeg har jo sett deg så mye, altså gjennom livet. Jeg har jo bare møtt deg en gang før, så det var kanskje litt voldsomt. Ja. Nei, det gikk fint. Jeg føler jo at jeg vet jo hvem du er, på en måte. Og det blir ikke det er bedre å faceplante i ditt bryst enn de fleste andre. Jeg er glad for at du syns det. Du, når vi snakker om disse bransjefolkene, jeg tenker på, jeg så akkurat dokumentar om Lady Gaga, som kanskje flere her har sett, 5 Foot 2, tror jeg den heter. I hvert fall, hun sier et eller annet inni der at når du kommer som blond, ung dame inn i musikkbransjen, så er det visse forventninger til deg. Og de tror at du skal være sånn og sånn. Og uansett hva de forventer av meg, så tvister jeg det og gir dem noe annet, sier hun. Hun kommer i kjøttkjole og ligger blødende på scenen. Og jeg får litt assosiasjoner til deg når jeg hører det. Er det feil? Eller hva tenker du? Nei, altså det kan jo ikke være feil om det er en assosiasjon du får. men kjenner du deg igjen i kan jo ikke det. Måten å tenke på? På ekte, så er det jo det. Hvis jeg føler at det minner meg om det, så er det jo det det gjør. Eller sånn. Jeg er veldig for det folk tenker. Altså, eller sånn om meg. Så jeg tenker, ok, da er jo det en side. Eller en tolkning. Og jeg liker veldig godt det er en sånn maktdemonstrasjon, vil jeg si, som man kanskje må gjøre.
spesielt, altså jeg har ikke like ekstremt utgangspunkt som hun har, siden jeg eller jeg kan ikke si generelt i Norge, men i alle fall med akkurat mitt team i Norge, så er jeg veldig heldig. Og jeg har hatt folk som vil mitt beste, og som ser meg. Og jeg tror ikke hun hadde det. Og så er det jo ganske ekstremt i USA, med liksom måten mange, altså seksualiseringen, og det er jo, altså de er jo ytterst der på den kanten i hele verden. Så jeg forstår at man må ta ganske hardt i, tror jeg, i den maktdemonstrasjonen, og på en måte vise at du... Men jeg kan gjøre det til en viss grad, men jeg har alltid... Det er litt at jeg ikke vet at jeg ikke burde ha gjort det. Hvorfor det? Nei, altså sånn... Jeg visste ikke at man ikke skulle spise av maten med fingrene for eksempel til andre folk. Eller sånn... Det er en i teamet mitt som er veldig sånn på en av de øverste. Ok. Top guys. Top. Så du tok liksom friesen fra plateselskapssjefen? Nei, jeg tok en kyllingbit fra en curryrett. Fordi jeg hadde en annen, så jeg tar sånn, den. Og så ble han sånn, nå må vi stille en ny rett. Oi. Så jeg tenkte, ja, da kan jeg ta din. Nei. Men det er på en måte, sånne ting er jo ting jeg er litt glad for at jeg ikke tenker over. Jeg tror det er viktig å bare vise at det er lov å være veldig sånn, ja, menneskelig. Det er det som går igjen og igjen i min tankegang. Det er det jeg vil mest få til, og det er det jeg synes vi burde fokusere ganske mye på. Det er at ting er ikke så... Vi er bare mennesker. Det er ganske lett. Selv om det er veldig vanskelig å være menneske. Selvfølgelig. Hva synes du er vanskeligst? Det er vanskeligst å huske etter på en måte en situasjon eller hvis du går inn i en bølgedal etter det snur og så tenker du, så rart. Tenk at for 2 uker siden så visste ikke jeg at dette skulle være sånn som det var nå. At det skulle bli så lett, at ting skulle løsne opp som plutselig. Det er vanskelig å huske på det når man går ned igjen. At det kan forandre seg så fort. For det er sånn jeg tenker, det skal jeg huske neste gang jeg har det litt vanskelig. At det snur seg kjempefort igjen. Det er jo sånn det går, og det er meningen at det skal jo gå opp og ned. Det er sånn, altså blir det kjedelig. Så det er vel det vanskeligste, tror jeg, å huske på at det kan forandre seg så fort når man har det tungt. Hvor er du i bølgedalen nå? Nå er jeg på vei... Jeg har hatt det veldig fint, så jeg er på vei nedover da. Ja. Så fint at vi kan starte det her. Sammen, du og jeg. Hva er det som gjør at det er fint nå? Fordi at jeg har det... Jeg setter jo på en måte mennesket i meg først, men så setter jeg på en måte også kunstner, eller sånn kunstnerbehovet først, egentlig. Og nå har jeg det veldig fint som kunstner, eller som musiker, og låtskriver og produsent, at jeg merker at albumet mitt, som er nesten ferdig nå, at det er veldig i kontakt med sånn den indre delen, eller sånn neste laget da, i hjertet mitt. At det er kommet et lag nærmere dit jeg skal. Og det er veldig deilig. Og da merker jeg at jeg har det veldig bra. For at det ene oppdraget jeg hadde nå, det har gått veldig fint. Hvordan vet du at det er riktig for det innerste laget, som du sier? Man merker det med en gang med ting. Egentlig alt, sånn, uansett hva det er, om det er mennesker, eller mat, eller vin, eller et album, så vet jeg veldig fort om, nei, det er sånn instinkt hele tiden. Jeg føler bare den første følelsen. Og så, nei, jeg vet ikke. Jeg kan ikke forklare det.
ikke sånn det da? Litt sånn. Man vet hva man vil, og så lukker man bare vekk det som ikke passer helt med det, og så skal man liksom dit, og så finner man veien. Jeg vet ikke om det noen mening. Men det gir mening. Jeg bare ikke så vant til å lage musikk som du Så jeg prøver å skjønne hvordan har det med en tone å gjøre? Har det med teksten å gjøre? Hva det som liksom må være på plass? Alt. Alle tonene. Og alle ordene og alle lydene må være veldig rett. Og bildene og musikkvideoene og egentlig alt. Nei, vet du, nå sendte jeg deg ned, for nå begynner du å bekymre deg for å være alt riktig. Der kommer bølgedalen. Jeg bekymrer meg veldig lite, faktisk. Sånn generelt? Ja. Jeg kan jo ikke fikse noe. Og hvis jeg... Nei, man må bare... Eller, jeg tenker nok over masse ting, men det er kanskje litt mer fortidsbasert enn bekymring for ting som skal skje. Er du bekymret for noe nå? Akkurat nå? Nei. Deilig. Jeg er litt bekymret for Nei. Du fortalte meg så vidt I sted før vi begynte opptaket at når du har laget dette albumet, som mange gleder seg til å høre, så har du vært opptatt av at alt som skal komme I kontakt med det skal liksom være litt, nå siterer jeg det her, liksom magisk eller spesielt. Ja. Hvordan har du fått til det? Nei, alle låtene ble skrevet for ganske lenge siden, her og der, på en måte. Og så når jeg hadde alle låtene, så visste jeg at ok, disse 16 låtene, så skal 11 ut av de komme på albumet. Ja, og så møtte jeg helt tilfeldige folk. Møtte noen strykere jeg likte. Menneskene altså, som hadde en rette sånn, som kanskje lukket øynene når de spilte I stedet for å se på notene. Nå var det de jeg sa, jeg vil at du skal spille på albumet. Og så fikk jeg med Fagottkoret, som er mitt yndlingskor. Oslo Fagottkor, de fabulous, faktisk. De helt nydelige folk. Og de synger på en annen måte enn de det er veldig sånn naturlig og fint. Altså de med, for det er masse glede. Og alle de han som mikser, og alle som har produsert med meg. Og så dro vi ned til Frankrike, til sånn slott, som hadde en liten dam, med masse sånn det motsatt av vann, på en måte. Det var en vann med masse sånn drit I. Det motsatt av vann, drit. Ja. Men natur. En ekte potet. Ja, natur. Og de hadde et esel der, og et svært bibliotek. Det var skikkelig sånn Narnia-hus. Det der huset de har sånn gjemsel I film nummer 1. Ja. Jeg tar referansen. Ja, Det var akkurat sånn, og det var helt nydelig. Og mitt rom hadde sånn skap. Jeg prøvde å stå inni der I sånn 1 minutt. Inni skapet? Men så fikk jeg litt klausofobi, og så måtte jeg ut. Det skjedde ingenting. Men det var skikkelig fint der. Så jeg tror man hører det I et album. Man gjør det selvfølgelig. Man hører at vi har hatt det gøy, og vi jobbet jo I 15 timer hver dag I strekk. I en hel måned. Så det var jo heftig. Vi ble litt sånn på slutten, husker jeg. At ting liksom begynte å bevege på seg I rommet og sånn. At vi ble litt sånn, kan du se det? Er det et teppe? Så det var også deilig å reise hjem. Men det var skikkelig magisk. Jeg tror det måten jeg liker å lage et album på. Reise vekk og liksom lage det på en annen planet. Så høres det litt sånn utenom, ikke jordisk, altså utenom verden. Og det sånn mange beskriver deg også. At du litt utenomjordisk. Og du på en måte hører til et annet litt sånn magisk sted. Jeg er veldig glad I magiske steder. Hva det som gjør deg utenomjordisk I manges øyne, tror du? Jeg vet ikke, Kanskje jeg tror jo det mange som det.
altså tilbrakte jeg ganske mye tid som liten på utenomjordiske steder. Sånn i hodet. Så er det mange fantasivenner. Fortsatt? Ja. Bare han ene, Septimus. Han er på en måte nå blitt en algeball. Eller sånn, alle kjæledyrene jeg har hatt gjennom livet har også vært Septimus. Ja. På en måte, at det er han som kommer tilbake. Jeg merker liksom, ja, ok, det er han inni den dyret. Og når det dyret dør, så blir han en sånn ting. Og så når jeg får et nytt dyr, så blir han dyret. Og når jeg har fått en algeball, en grønn liten klump, og da er det i Septimus. Jeg kan legge ut et bilde i morgen. Så kan dere få se han. Han bor i kjøleskapet. Men det er så morsomt, for jeg mener ikke, liksom, jeg ser så veldig på deg når du forteller dette, fordi du sier det med humor og med lekenhet, og så samtidig så merker jeg jo at du er jo, altså du mener det. Ja. Eller, altså, du vet at Septimus ikke er ekte? Eller? Altså, jeg vet ikke lenger. Jeg har snakket med han så lenge. Han er på en måte, det spørs hva ekte er, på en måte. Det er mange ting man opplever som ekte, som ikke er ekte. Jeg hadde nok ikke, jeg forventet at du, sånn der, hørte du ikke hva han sa? Jeg hadde ikke tenkt at, altså, det vet jeg. Men ofte når jeg er alene, sånn, jeg snakker så mye, nei, det er kanskje det, jeg snakker veldig mye med meg selv, om ting. Sånn, i dag så pratet jeg om ting jeg tenkte du skulle spørre om. Ja. Men til meg selv, og så svarte jeg meg selv. Men da tenkte jeg sånn, Septimus hører jo på dette. Jeg stod og snakket inn i kjøleskap. Jeg snakker mye til meg selv, og så gir det er veldig fint å tenke at han hører på, så er det på en måte til noen. Men jeg merker jo nå at han er ikke med meg på turné, fordi at nå har jeg algeballen hjemme i kjøleskapet. Så da er han der. Så jeg må egentlig drepe den algeballen snart, sånn at jeg kan... Neida, han lever i 200 år. Han dør aldri. Oh my god, det er siste gangen jeg... Men du, den nydelige, og det... Hva, angster du nå? Altså, jeg har ikke tenkt på det siste gangen jeg ser Septimus som... Altså et menneske. Altså jeg ser han ikke, han er bare det. Fordi at han er jo inni en... Det er veldig trist. Fordi Igor lever jo... Igor Septimus, forresten. Ja. Uansett, skal vi snakke om noe annet? Men, det er bare fristende å fortelle, og jeg mener at jeg setter rarhet veldig høyt. Jeg synes det er en veldig fin menneskelig kvalitet. Flere burde være rare. Jeg tror alle er det. Ja, men du er ekstra rar. Og det sier jeg med kjærlighet, Aurora. Jeg synes det er fint. Ja. Er rarheten din noen gang utfordrende? Opplever du at den er utfordrende for andre? Kanskje. Det spørs hvem. Altså, jeg er veldig sånn, jeg vet også, sånn, hvis jeg møter noen som er litt ung, fan kanskje, så er jeg veldig sånn, så vet jeg hvordan det skal være. Men nå er jeg veldig avslappet da. Men jeg har på en måte en del, jeg er sånn, det ene jeg er med, kanskje noen, hvis jeg merker at noen er litt usikker, så vil jeg ikke si noe som kan sette de ut. Altså sånn, da er jeg veldig sånn, hei. Altså, jeg klarer hvis jeg møter noen i 5 minutter å være helt sånn, hei, hyggelig, og yes. Men jeg vet ikke, det spørs hvilket humør jeg er i, tror jeg. Men jeg har, ja, jeg ble jo litt ertet, for det var litt rar. Sånn minimum erting. At det var ikke noe dumt i ettertid. Men jeg husker at jeg synes at jeg bare skulle... Jeg tenkte at nei, jeg må fortsette med min ting. For jeg skal gjøre et eller annet med det. Og det gjør du jo nå, i aller høyeste grad. Ja. Så det er veldig rart, egentlig. Jeg husker da jeg tror det var på Skavlan, så fortalte du om da du møtte Katy Perry.
fikk jo ekstra svung over karrieren når hun skrøt av deg, kom på konserten din. Og så sa du noe om at det var egentlig litt trist å møte henne. Fordi at ingen måtte vite at hun var der, for det var gale fans overalt. Og hun var liksom fanget i den stjernerollen. Nå det jo på en måte et dokumentarteam som følger deg her, og det mange, jeg har fått melding fra fans altså ikke mine fans, men dine fans. Jeg har noen, ja, altså, men ikke så mange som deg. Men fra Frankrike og over hele verden. Altså, hvor redd du for å bli hun som litt trist selv? Altså, jeg har møtt henne et par ganger etter det også. I andre situasjoner. Jeg på bransjefester og sånn. Og da hun jo, da det helt, og da merker jeg, ok, da var det en annen type humør. Jeg husker veldig godt det, fordi hun sa sånn, jeg kunne ønske jeg var deg. Jeg kunne ønske jeg var i din posisjon. Det så gøy, du må ta vare på det. Og så ble jeg sånn, så trist at du... Ja, og hun måtte gjemme seg og gikk med sånn caps. Og det var veldig rart. Det var veldig sånn for et liv. Men det jo ekstremt der borte da, igjen i Amerika. Jeg kunne nok aldri flyttet dit, tror jeg. Fordi der det jo det de der prosit. Det jo de der paparazziene. Det heter paparazzi. Så teit navn. Det jo de som, altså de veldig ekstreme, som ødelegger livene til de fleste. Det så trist. Men du føler ikke at du i en situasjon hvor du står i noen fare for å bli en sånn, så stor stjerne at du blir fanget i det da? Nei, jeg tror ikke man kan bli fanget i et mål. Fordi hvis man skal dit, så vet man at ok, det her ting man offrer på veien for å komme seg dit, for å oppnå dette. Og så jeg ser egentlig bare litt sånn fremover, så vet jeg at ting varer ikke for alltid. Kanskje det et par år der det sånn, og så går det ned igjen. Så kan du gå alene hvor som helst, og ingen husker hvem det for det kommer jo nye ting hele tiden. Så jeg ikke så redd for jeg vet at det kommer til å gå over hvis man lar det gå over. Man må jo jobbe, eller jeg jo ikke en sånn som i avisen hele tiden. Bare hvis det gjelder musikk egentlig, eller et eller annet rart. Sånn, sier du nei til mye? Ganske mye. Jeg har ikke lyst til å være så mye i media, med mindre det har noe med som relevant. Og det jo, så man kan bestemme det litt selv, til en viss grad selvfølgelig. Og så har jeg ikke like tilgjengelig musikk, tror jeg, til å komme like langt som Katy Perry. Men hvordan blir det på det neste albumet? Tilgjengelighets-wise, som på andre måter? Nei, jeg vet ikke. Det på en måte litt av hvert. Det veldig mye mer ja, det spørs jo hvilken sang du hører på egentlig da. Men det jeg vet ikke noe av det. Jo, det en sang som mye mer tilgjengelig enn det jeg har gjort før, tror jeg. Jeg fikk lyst til å si hva han het. Jeg skal ikke si det nå. Det hemmelig? Ja. Handler den om kjærlighet? Nei, han handler om jeg så for meg nei, det var en gang jeg var på en sånn danseklubb. Jeg elsker å danse på danseklubb. Det synes jeg helt nydelig. Akkurat også danset jeg ikke. Og så husker jeg at jeg bare så litt sånn når du ser sånn ordentlig, så tenker du sånn wow. Så mye fint, men også rart som skjer her. Det noen som danser med en stol, tror det et menneske. Nei. Det noen som kliner, men de treffer ikke hverandre. Og så jeg tenker det sånn så rart. Dette sånn, har de det gøy? Husker de dette i morgen? Dette livet? Det det som de sier, å være ung og være fri? Det egentlig det? Ikke de fanget av et eller annet? Eller jeg bare hadde en sånn stund for meg selv. Og så gikk jeg
Det var i USA. Da var jeg for ung til å drikke. Jeg hadde drukket, men jeg var for ung. Ikke mye da. Jeg liker ikke å drikke så mye. Men ja, det var egentlig bare det. Og så tenkte jeg sånn, så det på en måte fint, men sånn trist fint. Og så skrev jeg om det. Og den jeg liker den, for han litt sånn sensuell. Men på en sånn litt sånn vill. Han jo dyrisk da. Har selvfølgelig noe med dyr å gjøre. Jeg veldig glad i dyr. Ja. Du veldig opptatt av dyr? Ja, veldig. De de fineste. Vi alle burde ha dyr på barneskolen. Og på gamlehjem. Tenk hvor koselig da. Du har også med deg et dyr, vil du ta hardt i, men et insekt i hvert fall. Og også kledd som en humle, må vi jo gjenta. Det var dine ord, altså. Det var ikke jeg som sa det. Men du har humlefargene. Jeg synes det veldig fint sagt. Så takk. Jeg med en humle oppi her. Et lite, hva heter sånn glass med en humle? Jeg har ikke peilig. Humleglass. Hvor stammer humlen fra? Jeg fant den i vinduskarmen hjemme hos mamma og pappa med fjorden. Og så prøvde jeg først å gi han litt gi hun litt vann med sukker i for å se om hun våknet. Så ventet jeg 2 dager, så skjedde ingenting. Hun lå bare der. Så tenkte jeg, ok, da det trygt å ta den oppi her. Jeg samler jo på litt døde dyr. Insekter, viktig. Insekter. Og har de oppi sånne små flasker. Jeg så glad for at de ikke samler på døde dyr. Tenk på. Det har vært kjempemorsomt da. Nei, jeg elsker døde insekter. Det så rart at de så små, og så har de liksom et lite hjerte inni det. Og dette altså denne nydelige lille avdøde humlen det du tok med deg. Jeg ba deg ta med noe som sa noe om hvem du Ja. Ja. Hvordan sier det noe om jeg skjønner jo at du elsker døde insekter. Nei, det vel egentlig det om når man begynner et sted og har en visjon kanskje, eller et håp og tenker at, fordi at alle sier jo at egentlig så skal ikke denne humlen kunne fly fordi at vingene for små for den store, tjukke lille kroppen og det veldig fint og så kan han fly og så lager han honning det bare helt nydelig og de nei, det egentlig det å få til at man må av og til bare gjøre ting selv om ikke alle tror at det nok eller at det kommer til å gå fint eller at du kommer til å oppnå noe et sted. Så det litt som hummelen. Og det ikke noe som definerer meg 100%, men det definerer en liten del av meg. Denne delen jeg ville ta med i dag. Du kan få den hvis du vil. Jeg har mange. Du må ikke. Nei, Han var litt svett. Jeg kan helt sikkert selge den også for veldig masse penger. De der gærne fansene dine i Frankrike de betaler dette her Vips, er jeg ferdig på nedbetaling av studielånet Det sikkert masse rare folk ikke gi noen personlige opplysninger om deg selv dette noe du har lært deg av erfaring? Ja Ja, det en del rare men sånn rar på en sånn litt sånn oi at det kan jo bli litt ubehagelig, farlig men det kommer jo med den type jeg vet jo at jeg har litt sånn en slags verden og den personen jeg og musikken, jeg vet jo hvilken type folk det tiltrekker seg jeg får liksom bare tilbake litt det jeg har gitt ut så det kommer liksom litt med på kjøpet tenker jeg men har du vært redd? Altså det har jo kommet folk og tror hvis det veldig tydelig lite kobling med virkeligheten da det litt skummelt, for det ikke noe man kan si, sant? Og hvis man bryter en fantasi, så kan de bli sint. Så da det best å bare si sånn, og være ganske sånn, unngå det han spør om, men ikke, og så bare kommer det til et sted. Men jeg går jo aldri alene da, hvis jeg skal opptre et sted. Jeg er jo alltid med noen, så har jeg en livvakt. Spørs hvor det
Så nå snakker du altså om situasjoner hvor det har kommet folk bort til deg og trodd at du var del av deres åpenbart syke verden, altså det er folk med en eller annen diagnose? Ja, altså, det spørs jo. Jeg vet ikke helt hva... Fordi det spørs jo hvilken tilkobling de mener. For man kan ha veldig nærmt tilkobling med noen uten at de vet hvem. Det er jo det jeg er for veldig mange. Og det er jo helt normalt. Men hvis de tror at jeg... på en måte, hvis de har møtt meg i en drøm, og de tror at da møtte jeg de også, eller hvis de tror de er gift med meg, og at jeg vet det, så er det litt sånn ja. Da er det veldig mange som tror at jeg er kjæresten deres. Og hvordan har du opplevd de situasjonene? Jeg ser det med en gang. Ja. Jeg ser på måten de går på. For det er ofte litt sånn, de går utenfor enten hotellet eller venuen. Altså, man merker det på personligheten. Litt sånn, kanskje de spør litt folk, har du sett kjæresten min som skal opptre her? Og så merker man, ok, bare det beste er alltid prøve å liksom møte disse personene. Så kan de holde på, men uten å... For det kan jo bli dumt hvis det blir brutt også. For da blir jo altså det kan jo bli en dårlig situasjon ut av det også. Så det beste er egentlig bare å... Ja, vi får det alltid fikset på en eller annen måte. Bare unngå situasjonen sånn. Det er det beste. Men oppsiden av dette her er jo at, som du sier så vidt selv, er jo at du er jo et stort forbilde for veldig mange som trenger en litt sånn rar og fin verden. Altså du har liksom en sånn community av folk som elsker deg, og som elsker like høyt som jeg gjør, at du er såpass rar. Og igjen, jeg sier det med kjærlighet. Ja. Hvor bevisst er du på den påvirkningskraften eller makten du har over alle disse menneskene? Ikke så, eller jo, veldig bevisst. Ja, jeg var ikke så bevisst før. Men så, etter hvert, så ble jeg veldig sånn, oi, nå skal jeg tenke litt over. Ikke peke ut et eller annet. Som for eksempel, jeg liker ikke det. Eller sånn, bare prøve, jeg vil at alle skal ha en plass her, i min verden. Og at ingen skal føle at de ikke har plass, hvis det er et eller annet. Så jeg prøver egentlig bare å tenke på, og fokusere på hva jeg er glad i, og ikke snakke om det jeg ikke liker. Eller, ja, og fokusere på hva jeg kan elske, og ikke hva jeg kan hate. Og det er egentlig bare det jeg tenker sånn ekstra over. For det tror jeg er det beste i denne situasjonen her. Apropos det å ha rom for alle. Jeg har satt opp en sånn kurv bak der hvor det står sånn, spørsmål til Aurora. Jeg har bare glemt å si det til dere. Så hvis noen har spørsmål til Aurora, så er det ikke lov å stille sånn med hånda opp i vei. Man må ta det på en lapp ned i en kurv. Det er litt sånn din stil, føler jeg. Ja, jeg liker lapper. Ikke så godt kurver, men hvis det hadde vært en boks, så hadde jeg likt det veldig godt. Så det gjelder å skrive på lapper hvis dere lurer på noe. Du, vi sitter her 7. mars, og dette er en tjuvstart på kvinnedagen, som er i morgen. Ja. Ja, sa du med sånn klar røst. Ja, betyr det at det er en viktig dag for deg? Ja, selvfølgelig. Jeg er veldig glad for, tenk hvor mange kvinner som har dødd for oss, kjempet for oss, for at vi skal kunne gjøre det vi gjør i dag. Det er veldig sånn rørende og veldig sånn tungt, og jeg hadde sikkert blitt brent som en heks om jeg hadde levd for lenge eller lenge siden. Og det er veldig sånn jeg tar ikke det for gitt selv om det er en selvfølge, men på grunn av historiske hendelser så vet vi at ok, det er ikke for gitt, det er ikke, vi har gjort oss fortjent til dette som burde være en selvfølge. Men det er jo kvinner før oss som har tatt denne kampen og begynt den for oss. Så må vi fortsette der det trengs. Altså det er veldig sånn, ja, fortsette å støtte våre medkvinner opp, og gi ros til de menn og guttene som er flinke til å se på oss, eller å se på alle som likeverdige. For det er jo like viktig.
Ja, og egentlig bare at ingen jenter ikke, vi ikke hverandres fiender. Hvis det noen som oppnår noe, så de vennen din. Vi vennene til hverandre. Nei, det veldig sånn, tenk om historie da. Så det god grunn til å feire. Hvilke områder synes du det trengs å kjempes mer? Jeg vet ikke, altså det spørs om vi går inn på altså, land der vi har lang vei å gå, eller om det i land der det ser ganske bra ut utenfra, men hvis man går inn i det små så ser man, ok, her det ganske mye grums, og her det ganske mye grums. Det er jo ikke en måte på egentlig hvor det kunne vært bedre på alle. Og det gjelder jo på en måte. Nei, det jo hvor skal man begynne? Det jo veldig mye. Selv om det veldig mye som har blitt bedre i forhold til det var, så det lang vei igjen. Både i musikkbransjen og altså likeverdig betaling og bare respekt. Hvilke spørsmål man spør til en kvinne på løper, som Kristine Danke gjorde. Ja, var ikke det bra? Veldig kult. Det var veldig rart at de begynte å le av noe, som var litt sånn rar reaksjon, noen av de, sånn i spørsmålet. At det nesten var for useriøst til å en gang svare på. For det hadde ikke. Men vi må, jeg vet ikke, jeg tror det viktig at vi husker at, eller jeg har så lyst at hvis jeg får et barn en gang, og det blir en jente, så skal man vite at det ikke fordi hun kvinne, at hun ikke skal få til ting, eller bli likestilt, eller få like mye betalt, men det fordi at vi må, at hun må også vite at hun fortjener, hun kan be om ting. Men det må jo, altså, men den tankegangen må jo bygges inn tidlig. Og vi har jo ikke det inn i vårt skolesystem en gang ennå, når vi små. Så det for sent. Nei, det ikke. Men sånn, det jeg håper i fremtiden, at vi begynner bare når vi små. Hvis en gutt erter deg, så sier ikke de at «Åh, for han liker deg». Men de sier fordi, ok, det dumt, nå må du si fra. Det var teit. Ikke vær med han da. For det ikke det du skal. Det ikke det som kjærlighet. Vi får jo høre det når vi små. Og det veldig sånn absurd, rar ting. Å lære å ta sin plass. Det har jeg lært at det må jeg gjøre. Og da får jeg respekt. Men så jo jeg i en bra posisjon da. Så jeg heldig på den måten. Var det vanskeligere for deg før å ta plass? Ja. Var det? Men nå, jeg har lært meg det. For jeg lærte at den følelsen man satt igjen med etterpå, og tingene man angrer på at man ikke sa ifra om eller gjorde, verre enn den lille ubehagelige følelsen i å si ifra der og da. Og at man får mye mer igjen når man tar tak i ting når det skjer. Hva kan det være du kan si fra om? Nei, bare sånn hvis det en bemerkning, eller at hvis du blir behandlet som luft, eller hvis du merker at du ikke blir tatt på alvor, for eksempel. Det bare å si bare sånn rett, for at de fleste tror ikke at de kommer til å bli konfrontert med den lille kulen de har skutt deg med. Og hvis du bare sier der og da, eller det har jeg begynt med, bare sånn, hva mente du med det? Foran de andre, for eksempel. Da blir de veldig sånn, åja, nei, egentlig så mente jeg jo, altså, unnskyld, nei, vil du gjøre det? Altså, eller det hjelper bare sånn å begynne i det små. Men det jo vanskelig. Jeg synes det veldig fint når musikken stilner, eller MeToo. Bølgen som har kommet. Veldig fint at kvinner står i lag, og at man vet at det aldri offeret sin feil. Uansett hvem og hva offeret Ser du på bollene? Jeg må litt på do, så det synes jeg sånn tisseskål. Det kommer potta di, Aurora! Du hadde syntes det vært greit, du. Hadde du bare gått bak stolen her da? Ja. Ja. Du ganske fri. Ja.
Men det, altså jeg går jo hjem, vi har fått veldig mange... Det var ikke meningen å avbryte deg i MeToo-resonemanget. Nei, men det går jo an å prate for evig om dette her. Det en som lurer på, og vi har snakket litt om det, men om du synes det å være artist blir mer klinisk eller mer samlebånd jo mer kjent du blir? Klinisk? Ja, altså litt sånn at det blir mindre følelser i det da, og litt sånn kjølig og business-like. Nå tolker jeg et spørsmål her, så nå, forgive me if I'm wrong. Fint spørsmål. Nei. For det er ikke sånn det er. Eller for meg i alle fall. Så er det ingenting som går sånn. Eller sånn. I en rett linje, liksom? Ja, alt er jo sånn. Så det går opp og ned. Det blir kanskje litt mindre enn før, men jeg har jo veldig mye følelser da. Så jeg har godt av å gå litt, liksom, å bli litt mer klinisk. Åja, du strekker deg mot det i stedet for. Ja, det er utmattende å stå der og grine. Og jeg gjør det fortsatt. Gråter jo på. Og så ser jeg noen i publikum gråte. Og sånn. Men nå var det mer følelser enn det jeg husker. Men så er det jo på festivaler. Jeg gråter ikke så mye da. Det er ute, og folk danser. Og det er mer sånn når det er mørkt om kvelden, og det er tett, sånn som her. Det er enklere å gråte i mørket. Ja. Det handler jo litt om det vi snakket om nå. Det er en som lurer på, hvis du skulle blitt mer klinisk da, eller valgt en annen musikksjanger. Glem det med klinisk, det var forrige spørsmål. Hvilken sjanger hadde du valgt da, fra pop til? Jeg tror heavy metal. Ja. Det hadde du kledd. Jeg tror jeg hadde kledd det. Kommer det til å skje, tror du, en gang? Ja. Jeg har lyst til å samarbeide med Gojira. Det hadde vært veldig kult. Det er et fransk heavy metal-band. De er veldig, veldig flinke. Det kunne vært gøy. Kjenner du det? Jeg har møtt de. Ja. Men da visste ikke de hvem jeg var. Jeg møtte de, altså de gikk forbi meg, men det var liksom litt det samme. Men jeg fikk en signert t-shirt av de når jeg opptredde på Slottsfjell. For jeg kom dagen etterpå. Da hadde en av de arrangørene visst at jeg var fan og spurt for meg uten at jeg spurte han. Det var skikkelig snilt. Så den vasker jeg ikke. Det kan ikke gå man så mye. Men en gang så får vi se deg i heavy metal-samarbeid med et fransk band. Jeg har holdt på i dag. Ja, en dag. En dag. Det var mange fine spørsmål her, men noen av de hadde vært innom. Jeg tar en til fra Potta til Aurora. Som lurer på, det er en som snakker om hersketeknikker, og det har vi jo pratet om å bli behandlet som luft. Men da er rådet fra Aurora, og det synes jeg er bra, at bare begynne i det små og si ifra. Ja, for de vil jo egentlig ikke, ofte som, altså, jeg tror de fleste ikke vil være kjip. Det er kanskje litt naivt, men jeg håper det. Og det blir ofte sånn, man kan fikse opp i ting ganske greit noen ganger. Ikke alltid. Nei, men det er vanskelig da. Men vi fortjener alt. Vi fortjener alt. Så vi kan alltid si fra og gå vekk. Det var et eget valg. Og man kan også velge å, nei, den personen, han skal ikke ha en sånn energi eller en sånn person i livet. Man kan, hvis man kan, det er så vanskelig. Det er vanskelig, og jeg vet at jeg er en god situasjon siden jeg er artist. Og da jeg er heldig da, så er det vanskelig å gi musikkindustrien. Nei. Men det er fint det du sier med at vi fortjener alt. Det er ganske tydelig og bra sagt. Det, og man skal vite det. Man gjør det. Man skal stole på at jeg kan dette her, og dette her kan jeg bidra med. Jeg er flink, og jeg er høflig, og jeg er effektiv. Jeg kan så mye. Og verden trenger det. Folk som kan og er smarte og er rolige kvinner. Vi er jo ganske sånn, noen av oss er ikke så rolige, men av og til. Men sånn, at vi kan bidra med så mye fint. Jeg har lyst til å ta med et siste spørsmål her, som dreier seg om dine venner insekter. Det er en som lurer på om du har prøvd insekter i maten. Ja. Jeg er veldig glad i crickets. Du er glad i det? Å spise de? Ja, hvis det er i vinegar og salt. Det er kjempegodt. Men så spiste jeg en gang en flue.
når jeg syklet. Og så husker jeg tenkte sånn, ok, det var rart, men jeg visste ikke helt om det var en flue da. Jeg visste bare, ok, jeg fikk et eller annet i munnen som jeg spiste, smakte veldig rart, anbefales ikke. 10 out of 10 would never do again. Men så fant jeg en flue en annen dag i vinduskarmen. Alt i vinduskarmen, for jeg prøver å komme ut, sant? Og så spiste jeg den. Nummer 2 da, det var flue nummer 2. For å se om, var det? Jeg tenkte, nå har jeg en sjanse til å teste om det er samme smak. Liksom. Om det er... Og det var det. Ja. Så jeg har på en måte frivillig spist 2 fluer i mitt liv. Det er helt forferdelig smak. Og allerede her, jeg merker vi kunne laget en sånn sidepodcast med smaken av de ulike insektene. Du har en innsikt i insekter som få andre tar etter deg. Neste gang. Men jeg tenkte jeg skulle avslutte denne podcasten med 3 sånne kjappe spørsmål som jeg stiller alle. Hva spiste du til frokost i dag? Stekt sopp og zucchini og en omelett. Yes, og da disker du opp da til bare deg selv, eller? Ja. Ikke Igor Septimus. Pleier du å lage deg varm frokost hver dag? Jeg liker veldig godt varm frokost, ja. Spesielt grønnsaker. Det er så lett, og så smaker det så godt. Og så har vi allerede snakket om dine 5 skjørt, og at du har farger som en humle, og at du liker når du puffer i skjørtet ditt. Hvor lang tid brukte du på å finne ut hva du skulle ha på deg i dag? Kanskje 10 minutter. Eller 5. Jeg har veldig masse altså, alt, ja, ikke så mye. Er det meningen at jeg skal svare kort på disse spørsmålene? Nei, det er det. Du kan svare akkurat hva du vil. Så det er en veldig bra svar, det. Takk. Når hadde du sex sist? Lørdag. Og dette er jo sånn research som jeg egentlig burde ha visst, men med kjæresten din, eller? Altså, jeg burde ikke visst hvem du lå med. Det er ikke det, men jeg burde visst du hadde kjæreste, så burde jeg visst det. Jeg skal sende et bilde i kveld. Ja. Men var det kjæresten? Jeg har egentlig ikke noen kjæreste. Jeg har på en måte... liker ikke så godt å ha kjæreste. Nei. Frihet. Nei, så det var det var veldig fint. Til slutt, Aurora, hvordan vil du beskrive en bra dame? Det var det. Sant? Det er det beste. Jeg synes det er så fint å si om en dame, forresten. Jeg tror det er en bra dame. Når folk sier det om folk, tenker sånn, bra dame. Hun har lyst til å være venn med. Kanskje en du har lyst til å være venn med. En bra dame. En dame som kanskje som gjør den ene tingen som jeg tror er meningen med livet. Og det er å behandle situasjoner på en måte der man tar tak i det som må tas tak i, og det som bare var en feil, det som bare var en glipp, at noen glemte noe eller var for sen, det tar man ikke tak i og sier, vet du hva, det går helt fint. Jeg føler det er en bra dame, en som vet hvor man skal bruke den energien man har fått. Hva som ikke trenger å være et problem, og hva som burde bli sett på som et problem. Fin beskrivelse. Jeg synes du er en bra dame. Tusen takk for at du var med i podcasten min. Takk skal du ha, Aurora. Og takk til dere.